Joo, börja ehkä puhkaita. Mun saavan puures pahtin sopsistallemme. God kväll och välkommen till allesammen till Sopsistallene. Før vi setter i gang, så vil jeg forklare litt om språk og tolkning. Hvis du følger med på YouTube, så det to linker til to streamer. En for gulvspråk, hvor du hører språket som brukes, og en for norsk. Hvis du ønsker å spørre spørsmål underveis, så må du være pålogget gjennom Zoom. Og hvis du følger oss i Zoom, så det mulig å velge mellom gulvspråk og tolkning nede til høyre i hovedmenyen. Det vil bli snakket nordsamisk og norsk under møtet. Og nå håper jeg at alt går som det skal med det tekniske. For nå så har jeg tenkt å bytte språk til nordsamisk. Nei, jo. Så har han også vel bor i med den Sopsis-stellen min. Mille, noe som er riks er vi også webinarer i do. Sopsis-stellen med, eller da vi ser med gillig sagastallen. Ja, sagastallet mye er godt. Ganske vakkig, det er sånn skovlig. NSR, mye bøttet, lukt, jeg skulle ikke fatte meg mye bedre sted. Den vakkulæ begge fag må. Jeg må da ha rassun sæt meg. Bæste vakkugest, la meg ne gæde sæ i bedre. Mungi leidestan åtna sattestalama, mullan runa mine spalto, ja mullan anna sær jodi hægge. Mille valgen er ligi begge fag må æsjen. Den dit go begge fag må, der sjaddan okta, den større mos eitegin sæmi, luantu, jælahusai, ja kultovra, vesta. I dag valka må bort til den tjafta, sikkert større digge, ja samme digge, sjad herna med kittehalag den oktober. Dalla eigi røvde vi lai, ja sikker at smitt i det svetsjelose begge famoindustrier bilisem i Vesta. Ovedal, dalla bære mannit. Åtna så oppsett alle mis, mi herlig vi kjallmestat i makker varskohuset, den industrier slett sami govlund. Vi bare skulle sysken etter meg lærte å bilde sjoven, og sysken etter meg til å vigge fortelle veldig. Ja, det er mye på båden mot den verdtid min. Enda selv jeg melder store halvjanser gjennom i Oftsborg begge industrier Vesta. Nå, må jeg mye sette i borgat. Det er mye gjerret, og det er mye gjerret til å veste litt. Oktagess läs ikke Vasahuset, ja Vasahuset, la Maja Kristine Jooma. Sådana många jag har tagit tredjon fosen ässis. Ja där sådana politiklar skäddade samma dig räddade, ja majtai annars är vörs efterhåll lulli sami valgabiris. Nå att Maja kylge åsi annars är politik stann ässis. Boris Bahtin Maja lavdi ladu. Keittu runar i börje jäkade kaikstones. Nörjen samer rikesibre är väldigt tydlig när det gäller vindkraft. Det ska inte etableras någon mer vindkraft, någon ny då, vindkraft i samiska områden. Ødeleggelsene som vindkraft fører med seg har skapt alt for store konsekvenser for samiske næringer og samfunn rundt om i Sápmi. Eksemplene vi har sett, de er mange, og det gjør ondt å se hvordan industrien har ødelagt dyrebar natur og fortrengt samiske rettighetshavere fra sine tradisjonelle områder. Jeg har selv opplevd det her i mine heimtrakter, på Fosenhalvøya. Det er underkant av 300 vindturbiner og milevis av anleggsveier har ødelagt og okkupert viktige vinterbeiter for Fosenjarke, Fosen reinbeitedistrikt. Fosenjarke har lang erfaring med vindkraft, og vi har sett hvordan myndigheter
med Senterparti-styrt statsråd og lokale arbeiderpartiordførere jubler for deres bidrag til det grønne skiftet, mens reindriftsområdet møter en ny hverdag med lange dager og søvnløse netter. Utbyggingen den startet jo, og reindriften sin eksistensgrunnlag under hardt press. Vi har sett hvordan anleggsmaskiner herjer over de viktige landområdene våre, mens vi prøver å heve stemmen og fortelle våre bekymringer. Vi har kjent på kroppen når storsamfunnet mener at fordelene større enn ulempene når det snakker om utbygging av vindkraft i våre vinterbeite. Vi vet hvordan det å kjempe mot store selskaper i rettssystemet, og etter sommeren så blir vi å reise saken vår i høyesterett mot Fosen Vind og Statkraft, som har fått regjeringsadvokaten som partshjelp. Vindkraftanleggen på Fosen er nå da ferdigutbygget, og store reinbeitearealer er ødelagt for all fremtid. Industriområder hører ikke hjemme på fjellet. Vi som er oppvokste der, vi ser noe annet når vi speider over fjellene, i stor kontrast til både kapitalisme og industrialisme. Landet og reinbeiteområdene våre er grunnlaget for vår samiske kultur, identitet og språk. Det er gjennom reindriften at tradisjonell kunnskap har gått i arv fra generasjon til generasjon. Og det er områdene her at våre forfedre har virket, og den neste generasjonen skal få komme til en gang. Jeg blir trist av å tenke på at det kanskje slutter her. Hvorfor blir vi ikke vi hørt? Hvorfor blir vi overkjørt av myndighetene sin politikk? Hvorfor skal reindriften og den samiske kulturen offres i gjennomføringen av det grønne skiftet? Det har skjedd på Fosen, det er ikke rett. Og det må vi hindre skjer flere plasser i Sápmi. Jeg ønsker i fremtiden at flere ikke havner i den samme situasjonen. Denne utarmingen av våre naturressurser må stoppe. Og denne saken gjorde til at jeg ble politisk engasjert. Fra og med høst så har jeg vært politisk rådgiver for Sametingsrådet. Og nå stiller jeg til sametingsvalg som første kandidat i sørsamisk valgkrets. Vindkraft og inngrepssaker, det er en av mine hjertesaker, eller som jeg kaller noen gang smertesaker. Og jeg er glad for at jeg er på et lag med et parti som er veldig tydelig i det her. At det ikke skal etableres ny vindindustri i samiske områder. Vi må sikre reindriften vern mot kraftutbygging. Den samiske reindriften opplever stadig press på beitearealene, og mange reinbeitedistrikt er på kanten av hva de tåler av nye inngrep. Reindriften er en næring som er veldig arealavhengig, og i en tid med klimaendringer og hyppig værskifte er jo tilgjengeligheten på ulike beiter livsviktig. Samiske rettigheter og samisk kunnskap må respekteres når aktører vurderer industriell aktivitet i samiske områder. Klimatiltak, sånn som vindkraft, kan ikke brukes som et argument for å sette bort samiske rettigheter og gjøre store arealinngrep i Sápmi. For det er selve naturen at vårt grunnlag for vår kultur ligger. Gjennom sedvane og alders tidsbruk så har Sápmi etablert rettigheter til landområder man har bodd i. Og statene, de har anerkjent denne retten i lovgivning og forvaltning. Og vi snakker om en form for grønn kolonisering når hensynet til urfolk settes bort
til fordel for såkalte grønne løsninger. Og det her, det alvorlig. Så man kan begynne å lure, vet myndighetene egentlig hva de holder på med? NSR har ikke vært redd for å stå opp mot myndighetene og minne dem på det klare folkerettslige ansvaret de har for å sikre en samisk fremtid. Vi er med i kampen mot vindindustri i Sápmi, da vi skjønner og forstår denne uutholdelige situasjonen og uretten som oppleves. Vi støtter opp mot dem som kjemper for en samisk fremtid, Kuatibie, og det skal vi fortsette med. Keito. Ollu, Keito, Maja Kristine. Mun gafferten toivottavasti, että jää käyvä, kun minun kuullaan Maija Kristiin muita lämmin suvaisuus ei pidä fosin jarks. Tämän kalle lämmin sehkeä nuoresmuv ja suht vähä. Fosin ässi lähen hui tuodella sässi ja kun aina makkar jo. Pidki on mehän lämmöisen doppä, että kalle tuollas suhtella. Mutta fosnaasi tahtee skiljaa, että nohkan väl. Kulta kalgaa alimusektai borgimaamusta tähäsi. Ja kuitenkin me ennä saada päälle, että me kall vaat hyvätkit parkustadion tiitte orhaa dan äsi oktobuolta. Mun vaiduhtin äske alkuus muistali tämän, että Tuossa puhutaan veilusvuotta väldisääni tämän nupi-OSissa tämän sopsistallamissa. Tämän vuotta teimu, että minä puhutaan hattu, että Sápmi sai minun kurssiita ja minun loa-aldallita. Ja se minä väldisääni, että minä puhutaan, ja se minä mahtavasti. Tällä veilussa källit chats just on att loggen sysa däcke Zoomi tela väljus källit chatti härlig dock och just en härlig att sänja dalla hur jälki källit tusse låg åkta modo lämma inte väljus källit källalat det gäller då är det mot satan gästligt därför är det i den den digastallan Mutta tämän me jatki. Ja okta era nuorra vuotetuolle gillä egendistri ja bidgiumi väästihan te mangmusia ja tällä Sara-Katrin Aleksandersen. Siin orho lä sälliris olkobel romsa. Mun fitnen kallistiämmen Sara-Katrin täs manjel bästäki. Ja tahtte bägge fäkmo rustiga mun toppe ihtet. Det går stalut. Man skjedde henit av det ene sørgehatt i meg vi la bort på etter. Den deiser jeg meg bort med Sara-Katrine eller Kjødjon. Det er sånn jeg også en politikk eller spørsmål. Ja, vi enda ser det som jeg galt hun i lov, og sånn gjør jeg hva den spørsmål med enda ser når jeg levde godt, så da sa Lassen vel når jeg efter hva som min samme digilist der på Geisgård og Valgabires, hvordan må jeg gode. Mutta tämän West mun hänen kuulla Sara-Katrine muistelää minun mulla nuorra puolustuallin väsi historia siisä pahkimia kuhtun ennen meitä. Läudi lädu. Kiihtyy Nadia Porehki puhkeja. Nu kohdan logaa mä ihryyn alle, että muuttu minne saatte juodas nuhkoa ei pyrä huumaa. Ja tässä on ehkä vähän väittis tuolle, mutta mun kehtsälän. Ei monekin kuhta mun jahkaisuus, kun minun on ehkä aalki paraku tsekkite kuhta luki tjietsä millu ja tässä alasin vielä maanko mille luotta pidäisi vihta mille kuhti vaarissa. Ja mun muistan tämän tjauhtsä outel, kun
Mitä paraguailki kolkumaanus. Ja mulle vaatisin tälle jaskaskubla koodiainus. Vaatutalaskubla. Koda. Vaatutaluhan edä, mille muu vaimula kams ja mii meillä läkär. Mä pidän aalla jutsa. Ja vaibhuva ja no. Ja kun mun en pohtin rohtut kollegin ja muhtin vahkoluahpiin ja te voidaan teko njäikalakar, mä en tiedä kohtuit, rassu, johkäävä kun pohtin. Kun mun vuolikin te pääsin teko vähän eirt ja innen aloa ei nimen teit parkkuihin ja teit pilleihin ja no. Ja te kohtuit pohtin terin ja oin taamista ja leikille tuottavuutta. Ja joka lääkki tähän mir huju norhagas tel el nu var luktap mutta gasta mitte go i mun dia sagt och lukte a han svas i är lääkki den mutta or ju go mun mielestä go ta gasta igen på min olkinala go el nu var lukt ja tähän batchana där det go fam his var då då go du sila fa mu mohtige tuje ne jossa dei kaikalksi joks te jossa ei se valdi ja mi go vaa se mate ja mil chala vaa se an varret att ta ken lutsi valdi merit tällt muhti muddu valdan belli den ashis ja dalle ske huisuar kahti mu mels jutsi att ta kaikalksi mikki ja dorgen ja gain la valdi merit tällä valden uppe bäli. Ja mun jutsin tämän kodan pidän vähän huomaa, että mot enkilö ollut meidän suhtaa. Ei tuossa ole pelkkä vaatimuksia, mutta mä mun jahkan ära alkaa huksia, mutta mä pillistä kohtuun mitä. Monin varjoisena, kun on kalautikihti jutsi, että kaikki nukarra nogara konsekvenser bukt all munge ja mu bärsi att mi mu bärs man är där var jag lägger en kris mot du si att när donist det du selsch radi pat jag där mu mel så rak hjut shit go ai när man allo intresse län alltså mamma anga pro när projekt om att lyfta jodus ja mai hali lyfta alkit norkas ja dem la mig ut shit det all med mal mina vuoredimis min vuoredimis stat takar roasut det lo bilagat mumels ja där är det nog du när det chada mig daga i att munje att mun hali din politiska lätt vaihkuit kun munin on oktiikin teit näin miehdellä vaan siihen. Ja mun haaliyhtyön nuoren jo kehtelit. Että mua saatan lähtö arjen. Teitte kehtäällä vaan siitä ja mua saatan äästä. Mua saatan politiikalle poviikin voi äära hei. Ei tarvitse vaan siihen, ei mun vaan siihen. Ja någon maja krik med locket att den bägge framhuxen den billigaste sig är gått och nära mitt runt och tjad sitt jag kan inte men då är lika att vara billigaste olom jag väljer alla där nya kapitalistiska projekt att gå och lä då väljer man inte gott och lä eftersom det är rota mig min styr. Mun sämmästä tässä saattaa nuo juotset. Juotset ollut mun ja bärä siitä. Ja orhaakaan. Joo. Mun en miettiä, jos me hui muuta, että hän ei saada sille nuo sielläkään meinit tämän asiassa. Tämä kyllä mun hui toadien joka lääkki. Että mun tiedän, että mun on asia, että Bellalla kanssa, koska
lä huijelaga meinet. Tanashai. O muussan lä huijelaga meinet tanashai. Ja joo. Ollu kiittu Saara Katriina tätä takal tuolas chehtä ollu mun maitte gulteli kolon muistelkan tai vastu se pe mun jakan tahla ni bat veha vähän pu kanske det tekniskalas peli tässä täs mannen mutta då me mun jakan tahla hui på det muistus mitjit buhkaita tämä on että toplatte olmussa spelit maittai tämän begafamu industriaektu ja toplä kulttuurilas pelit mai se tuoda iljät leikka muu finnu lahja ei se väldit sähti lähtet potkalli westä tämän ektu joo me dal mahtit saas lulli sämmä. Toppa mysseres muusönis. Tällä öifjällä pega industria huksijuvun men kasku jillenjarki oroha johtolaas. Mutta mangasa lähtä westelastimme tämän industria huksima ieskudelaan akkain. Meillä lähtee Bouden muutvin Öifjällä outstäjä Ulf Eriksson muisteli meitsin makkar vaikkuhuussa Öifjällä vaata buktit servodahki mosteris. Läie puerre Ulf. Joo, edes lyd. Mi puolattu Ulf ja mi aini maitai tuu presentasjonna. Ja, fint. Tack för invitationen. Det som jag ska snacka om kommer utelukkande till att vara en sida av kampen mot vindkraftsindustrin som på en måte har det aspektet från en alliansepartner till NSR. Och därför så kommer det också till att beröra en del teman som jag väljer att tro inte är berört tidigare. Och som då är extra viktig om man ska ha några möjligheter för att vinna den kampen. Aktion Västerfjälla i 2020, det var ju en fälles aktion mellan Motvin Vefsn eller Motvin Öjfjälla och Gillenjarke renbite distrikt. Som är säkert är känt. Och som bilden då också indikerar att det var ett nært och gott samarbete och har varit det hela tiden. Och det kommer att vara en tone i det som jag nu ska snacka om. För jag tror att utan en sån allianse, att den må bygga starkare, att det är alliansebygging som kommer att avgöra framtiden för vindkraftindustrin i Norge i sin helhet efter valget. Det som jag ska försöka att säga någonting om det är att vindkraft är inte bara vindkraft. Vindkraft berör en hel massa olika lover och regler i Norge. Jag ska pröva att knyta några ord runt de viktigaste och kommentera lite runt det. Först vill jag bara säga att den utbyggnad som föregår i Västerfjällen, Öjfjället, den är olovlig. Den är fortsatt inte varit politiskt behandlad. Och så att det är viktigt att alla som hör är klar över att vi pratar nu om en olovlig utbyggning som staten Norge ändå inte har fått behandla efter sitt eget regelverk. Det är ju ett samlat storting har ju nå sagt att det skulle ha varit behandlat. Nu ligger det inne ett nytt förslag om att det ska tas upp på nytt för man ser ju att stortingets vedtak är brutt, men det vet vi inte resultatet på ändå. Men nok om det. Jeg har til venstre her i den plansjen her listet opp en rekke av de lover og
forskrifter som vi allerede har måttet vært nødt til å anvende I våres kamp. Når det gjelder plan- og bygningsloven, så vil den komme til å bli en viktig, et viktig dokument etter valget. Det vil være en avgjørende betydning om det stat eller kommune som skal, I fremtiden skal være med å bestemme. Men uansett hvem som, vil være, som skal bestemme, så vil forståelsen og innholdet og den pedagogiske forklaringen av plan- og bygningsloven vil være usedvanlig vesentlig fremover. Veitrafikkloven kommer til anvendelse. Forvaltningsloven kommer til anvendelse. Som for eksempel har man fått, får man den informasjon man har krav på fra både kommune og stat, NVE og så videre. Arbeidsplass, det noe som heter for en arbeidsplassforskrift. Det noe som heter for en byggherreforskrift. Det noe som heter for en byggesaksforskrift. Kulturminneloven vel veldig godt kjent. Arbeidsmiljøloven godt kjent. Et maskindirektiv, et EØS-direktiv, som skal anvendes I Norge på alle anlegg som startes opp, så kommer maskindirektivet til anvendelse. Den bør man også ha et, det må man også ha kunnskap om. Og også det som gjelder lov om allmenngjøring av tariffavtale. Hvorfor tar jeg opp alle de, de punktene? Jo, det gjør jeg fordi at når det internasjonale kapitalen kommer inn I Norge, så spør ikke de om norske lover og avtaler. Fordi for det som I Norge en lov, en avtale eller, eller helse, miljø og sikkerhet, det en heft for de selskapene. Og derfor så det veldig vesentlig at dersom vi kjenner de lover og forskrifter som har listet opp her, så har man gode muligheter til å få stansa anlegg, stansa virksomhet underveis, fordi at her det et gammelt uttrykk som sier at man går over lik, unnskyld uttrykket. Men her det kapitalen som, som styrer, og de har vist gang på gang at de villige til å gå ekstremt langt for å nå fram som målet sitt. Så, så en liten forklaring på noen av de her opplistingene her, det vil da være et forhold mellom utbygger og underentreprenør for eksempel. Her I, her I Vefsn har vi allerede sett brudd på loven. Vi har allerede anmeldt et selskap for ulovligheter når det gjelder sikkerhet, når det gjelder vei, når det gjelder veitrafikkloven og arbeidsplassforskrift. Sikring av liv og helse et helt sentralt begrep. Belastning for mennesker og brukere. Informasjonskrav og høringer kommer helt sentralt inn I bildet. Det med kulturminner, det kjenner vi alle sammen til. Dersom kultur, et område registrert, enten hos Riksantikvar eller hos fylkeskommune, så jo det veldig vesentlig. Og så var det nevnt her hos noen av mine forgjengere her om den psykosociale belastningen. Den jo også belyst veldig godt, blant annet både fra de erfaringene som man har hatt på Fosen, og også de som vi har hatt her. Og så kommer da selvfølgelig også arbeidstilsynet inn I bildet når det gjelder noen av de forskriftene som har listet opp. Og med den korte tiden vi har til rådighet, så har jeg valgt å liste opp de her under hverandre uten en prioritering. Det kan være gjenstand for spørsmål I etterkant hvis noen ønsker det. Det min påstand etter å ha vært 40 år I norsk både I norsk arbeidsliv og I norsk organisasjonsliv, at alliansebygging et spørsmål om vinn eller forsvinn. Det tror jeg også det for den samiske nasjonen I Norge. Og den alliansebyggingen, den bør velges med omhu, og den bør velges bevisst, og den bør velges med en gjensidig forståelse at vi her har vi et minste felles multiplum. Da har jeg valgt med noen her som jeg mener sentral. Det natur og ungdom. Det Naturvernforbundet. Det Norsk Jeger- og Fiskeforbund, det fagbevegelsen, politiske partier og diverse kirkesamfunn. Innenfor alle de her organisasjonene
så är det grundlag för alliansebygging när det gäller vindkraftindustrin. Och det är det vill vara en stor tabbe där som vi inte utforskar de allianserna. För alena så är som sagt som en gammal organisationsarbetare så är det så att alena så är du ingenting, samman med andra så kan du vinna stora segrar då. Lovte å skyte inn, Ulf, når du hadde ett minutt igjen. Ja, det er helt fint. Det skal lande akkurat der. Og da lander jeg med det store det skiltet som forhindrer lokalbefolkningen å bruke et kjent område for rekreasjon og bærplukking. Det kan vi ikke lenger benytte oss av, fordi at vindkraftindustrien har sperret det området. Så det, men vi har jo da også plassert våre skilt foran der. Har altså da også avsluttet med å si at natur og miljø og samiske rettigheter, det hører sammen. Vi må ikke la storkapitalen få splitte oss i denne kampen. Det vil være det største feiltrinnet som vi gjør. Og så må vi til slutt la kjærligheten til natur og etterkommer være det som forener oss. Da takker jeg for meg så langt. Ologito Ulf dan av den bokte mig. Don tjaja hur borret må att det är lite dusch på att du har lite att gilla i sami servodas ja obolat servodas ko bägge industria valda min lontu ja min väri ja lei tali hur borre mäte bäst gulta i det era beli den marschen ja mi bort vara Mat vi hade alltså väl att många liksom det gå det var kurs man fått bägge farm och industri så kallat det stora hela chetta hur allo erskulle lån cirka allmoi hela husa ja osi servoda där med fast mat davet Mulan huija ilusko meillä hodjon melde märläillä anti kila puhututuolle laistuettarist. Grenselan ASS la aigumusuks hirmastöörä bäggo fangmurustigi laistuettara jännämitä. Märläillä muistella mu sillä lähten ja makar ratsun ta liitsi siitsiitä just tästä bäggo fangmindusti huksjubu. Leibere mer leile. Og en i Betko, må noen vel bytjene share screen? Mi en i to går til, måtte vi ha en i vel den screenen. Ok. Må satt om oss må ytterligere ha gitt min land av båt. Må noen mer leile, må noen båt til alle, de støtter århås, ja, må noen vel en gertelig møte i båt her. Tanja Davi Begafa mo Roost Westbildämin. Mun aiku mus oudol, kun minä olen viidesapu. Hän on hui ollut iänät kiittit, erinomaisit Saara Katriine, kun nu raapsi muistella tai syykkälas peeli täkkär sisäpahkimis. Ja mukaan fertin tahtsa, että mukaan mä nuoras muuan aalu, kun kakkan tai ääsiviraalut. Mutta joo, se on jo aina bett muu screena. Davi Baabu, teille vielä oinnon. Kaunan tien share screen vuoro. Mulla on sahkalan share screen mänki. Mulla ei kun näin vähän kaksi chai hittikide, mutta just tähi liikustuva mun pärin jatkan tämän haava. Läistödra orhaatta ladoppe. Nuoret on Finn Markus. Täällä on vissa Norkan nuppin stuoramus orhat. Ja onneksi kaksi tähän ollut, se hankki nauthat, amma jo tokko kall tjahka vähki mii. Ja ofta laakkai täällä orhat lämmäs pääntä bestu uvin tai hirmustöörä siisäpahki, missä lämmäs oktohoi, tai muodde lakkaar tjahsepahmutte. Ruust tuksema. No, tahti ihtan kalle. Ta saa, että biisana musta syymä. Mun sille nubari nähtävä.
Fasta ci co sulli da lavoro gnagli ai ai che de mille matte de mon morin of the you of lei io do ai non sa got avis at de tal plani vo hir mo sterra bega fa mo rost tocco min orhaki ja mo sa to moisteli hat de eilen valden oktoboda att gränslandet det är namn gränslandet den finns där som jag alltså hooks det är väl den person väldigt oktoboda ja orha ja där är det siva mannesi älgen det tar ju med gå mig välj med davi jag bor i alls dala där kan nubbi bägga fatt med ordet gå mig välj med den går vi projekten. Det är de dit jag kom i bio med Båtsdal och karta i Batschalaj. Jag vill inte gå ekte vilkes kovlo kartas. Jag vill inte gå ekte uppe i Lähmikke Båtsdal och aktiviteter. Ja, unni har ni nåda sattjäke, konsertsjona, kovloj, huxet, gaskaltjådi ja gå ekte tjöd. Kuhtelee tjeja bäcka turbinja. Tämä on kuvallus, millä sulli kaksilot kvadrat kilometra. No tällä on hirveän suuri kuvallu tavi Nartofin maskus. Ja tämän kuvallus ei lähe mihke, tämä ei lähe makkerki sisäpahki, mutta tällä aipistakar ostun mehti kuvallu. Ja tässä lasin tällä otsan konsertsjona hukset ova linja. Mä aiko kallustit tämän ova. Tehän takkaalika kallustuu tämän tavi pegga Fatma Parkia. Tämä linja, tällä osin tämän linja, minun välkävissä loppikin paatsovuonnosta Skydai. Ja takkaalika Skydista juoski toko Nörtöfin Markkui. Ja kun mun tallande ja godan väl huksit mun det och vähän talakvallan att vi saat fara samma tillägg på Sara Katrine ja Maria Kristina Jooma. Tämä kuulula mikki ta hui tehdä skuulun. Täällä siihke kiitä kohtun, tjaktsu kohtun kuulu. Ja täällä läkkää rassa kuulu, toppilla johtin keinovat, toppi kuurakalit pohts taavas ja mättäs. Ja täällä mä läkkää kuulu, koska mii tjohket odalko raskit pohtsuit. Ja täällä oli mun plana tjai hitam kaarta, mutta tuli ihan sähti pehkä, josta on googlet, koska tavi läällä säkteitä just täällä kaartassa. Makkar vaskuhust täällä on just tämän min areala kievähäkmäin. Det mun färdin vois muisteli, että jäppetään sulli tämän samma kuollus koosata pekkafatmo ruustet la plääniuvun. Toppe lää jo tjärtsefatmo ruustet. Tjärtsefatmo elfatmo ruustet. Ja just tää shadda tuotan där bägge fatmo projekta. Det juhka hirma större kovlo. Det påske den kovlo kvetsatsche. Kun jag upplade avdelats ju toimat det där shadda där. Det är något som kumulativa effekt att att alla manka där sisäpahki mat vaskuit. Ja orhaakki pähtsäde on ehkä vähän suolu vielä toko. Ja okti vuotta, että pegga ja chasfat murust, mä saada vaan nuu laakalai, että saada mästä vätsymähtun johtit tämän talvorhas, käsorhaakki, ja det hirma tyvra skovlu, mä mis lähtien
suunnitelman kuvaus kostat pega fatmurusta kalka. Tämä on julkista dushit. Just tämän kuvaus kostat huksivuodat pega fatmurusta. Tällä takkar kuvaus, mille erinomus tehäläs kiitat. Ja tämä ei kiitä täällä. Mä olin musta ja ne mun tiimä, kun se hirveän muuta jahki. Tämä on jo siitä, että siellä luovi johti tämän koulun. Johti topan täällä vuorohas, millä matta päälle karasua. Johti tämän koulun. Aina tämä koulun on patsin, että kun pekka possu, tätä iht toppe, amunu, tätä iht, olisi kohtumatta. Tätä ofta lakkaita peulaa joodana po toppe. Ja ti mä maita joodana po suuliivien kuollus. Ja tät tälkkävä seutan. Tää mai vaskua tän kuollu kievähä mai. Tälkkävä seutan na taahan että tän kuollu ferti kievähi ämpo ko outar. Tiet issuras tuerra peggafatmo ruust, että on mästä 30 meter aalu. Tätä tehtävä spot shatte on täkkar hirmas tuerra monumentaala staalut. Mat kaunii pohtsui, nuote pohts käit tämän kuvlus. Aini muudui tämän porkskäissä ja vuonelrassa. Mä olen naamma tai kuvluun. Tätä täällä on vaikka raassa, mä olen alle batsin, joka on borgskaisella 60 meter päälle miera. Ja just tätä raassa täällä alle niin alle, mutta muutu joku piirra. Nuortas, uudjas, taavas. Täällä tuotta, täällä huidakka jalkatis iena. Mutta tämä pot tout hui kuhkas. Tämä pot oinut vuht ja oinut hui kuhkas. Tuossa atandukas määrällä, tuossa noin varaa äikin, mutta minusta auktaa ehtoista. Tämä on vaan, että minä missä boddu mainin, ja minä kähtsin, että tuon palk minun tekniikkarin pääskennäkin, sinä aiksi paistan kaartta, vaan pääskä vielä tämän chai, kun minä älki täällä tämän saastalla mainin. Aiksi minun ohtu, enkä vielä tahtsut? Joo, tämän aiksi, että tietysti luopui. Okei, mun ei kun luopeita. Tämä on hallin huijoulu takia, mutta areala tuhatsamikki, mutta tuhatsamikki kuin me areala massit. Mutta joi tämä mun on huijoulu smehtän tai maanimus äiti, että mulla tuhatsa saami gilli ja kulttuuri nuorta Finnmarkus ja erinomaisesti karasjoas. Kun tätä olisi suusiu, tätä juhkut, mä parik pohtuun. Toppilla huina on kielä piiras. Ja tämä on mun hui olu teos mietän ja baalan. Täällä tahan, että kun tämä kielä piiras lueskana ja pedagana ja olemus soitsat häistit ja färdit eskuudet kuului, mitä tähpä huva saamen kielen. On smehtä, että tavvi saamen kielen ajoo täällä naannus kielä. Mitä tähpä huva kärsuas, millä okta tai tjohkipäikkiin. Stora tjockipäkken går särligt samma kiela går däckar någon av kiela pyrsat hjälp. Nu till del är ju ej det med munnen hur ålder smärtan mot tjockta karasjå gildi med ett karasjås lärjohäl sota dilli. Nu tas hur stora däckar storit varsko hos mig. Jag låg som hon härlig om en dag att hon mälställde hur äper det här. Att mi samlart kalkat nu stuerra nu olu killat tan aistun tan ruona reutavems mun mielestä on tällä ei se valti pitchemme mento stuerra nuodi min olki ala kalk kun mi veiko dohki tan ahte mi mästä fert jauhka di iejame veda ruona aista nu kohtuun ruona reutan
kalka bästa saedo. Mun mielestä hän rehellä sämmälätsytä, että mikä kalka jauhkati hieman kulttuurallaan tihti. Joo, me sähti många väl hälsti tämän saastalmissa. Ja oli mun lahma. Ollu kiitos, joo. Ja me jatki tevske många den tämän saastalmissa. Ja kanske är det här just den anbeten med kväska ruana kolonialismen. Jo, läittu att tälla tälla kvällu med mig en sähtigt gattju. Jag var en åtsmidelske bargat. Jag var lään väjulas. Det var mänga lihtigt. Så på gavnu ett ådemärk kos mig lähna ådan gattju kvällut. Ofta täcker äsi, lei kälpi äsi pindalsuokkanis nollant. Kos orohat luoppas vuhti äsi ja Fred Olsen Renewables i odjon kron sesjona. Tän tehty ko tälitsi addan en siis bakkimi ko badu dollu litsi kertan. Ja täällä orjan jarki ja vungen jarki orohat. Bazdollu vuosti mannjärgulle, että större alleansan bargan kuksäikki patsjalle katsjutte kuoblu. Säämme digi ja NSR-lle ei melde tämän barkus. Iera vettäjille ei melde, lei luontukähten liittu otsitäji tjäl deros. Sonne bargan manga begga famu äsjun ja täämme lähtee bouden suu muistelitte vähän suojelusvastuusepäätä ja kanske erinomaisesti tämän galppia äsi oktavuolassa. Lähe berre kjeld. Takk skal du ha, Runar. Hører du meg? Ok. Det høres godt. Vær så god. Ja, da starter vi opp med et bilde fra Kalvatnan, og så er det et bilde som dere ser er en billedmontasje, at de folkene som er på det bildet her, det var delegasjonen som var på landsmøtet i Trondheim i 1917, som jeg fikk anledning til å være med og lage utstilling til det store 100-årsjubileet, og der er Mæran land til Garven til mens landet forsvinner, og det som er ganske bra sammenheng her, det at en del av de folkene som er på bildet her, at det var etterkommerne av dem som førte han i kampen for å forsvare Kalvatnan. Det ble skapt et eget uttrykk på i været det året som la fjellene leve, og det som skjedde ganske så straks etter at konsesjonen var gitt, det var at begge de reinbeitedistriktene som var involvert, de tok kontakt med meg som var landsstyrerepresentant i Nattverdenen på den tiden der, og lurte på hvordan kan vi samarbeide, og det går rett på det som Ulf Eriksen snakket om i stad, Ulriksen mener, og være med å bygge allianser. Så siste mars kommer vedtaket, og så var vi allerede i gang med å fatte vedtak om i Nattverdenen at i slutten av mai, at det var to vindkraft kampen vi skulle prioritere å vinne, og Kalvatnan var en andre enn Siragrunn. Jeg har samarbeidet med bestefaren til Maja Kristine, og vi hadde fjellstemne på Fosen, som er en veldig viktig sak som vi klarer å få til mot Nordens største skytefelt i 78, og så gjenbrukte vi den ideen i Kalvatnan og fått et felles sommertreff på. Og da så var det her med, skal man ha et vindindustripark, eller skal man gå for at det skal fortsatt være et sørsamisk kulturlandskap? Og jeg er jo såpass heldig at vi i Naturvernforbundet kan bruke naturmangfoldloven, og i paragraf 1 i naturmangfoldloven så står det at vi skal forsvare naturgrunnlaget for samisk kultur, og det er det som vil være vår forankring, og at da så i tillegg til det så skal vi bruke paragraf 8, som sier at tradisjonskunnskap skal brukes for å finne ut om at det er ok eller ikke. Og så er det paragraf 14 som sier at sånn er inngrepet, er det forholdsmessig fornuftig å gjøre det der. Så var det jo ganske mye diskusjon av at vi prøvde å ordne noen nye slagord i forbindelse med her kampen i Kalvatnan, og sånn. Ja, hva er matjord? Hva er energi? Har ikke området bestandig produsert energi? Her har vi fått energi i form av molt, i form av
fisk I form av reinkjøtt, I form av massevis av ting, så at så vi prøvde å slå litt høl på det med at ja, hvordan, hva egentlig bruken av et område, og hvem som skal bruke det. Her med alliansebygging, det var kjempeviktig, og at når begge distriktene tok kontakt, så, så var det at vi samarbeidet en bitteliten kommitté med tre personer som var ledelse for det her, og det var Mats Kappel som ledet an, og som gjorde en kjempejobb, og så var vi andre an 90 medhjelpere på et bilde her, så var vi med ordføreren I Namskogan I nabokommunen, som kom til å få all ulempene, ingen fordeler, han, de gikk jo imot det her. Og har jo Maren Etsmark som generalsekretær I Naturvernforbundet, og så det vel kjengfolk Ivar Toen og ja, flere. I førre, Ulrik snakket om det med kirka og kirkesamfunn, og det var vi kjempeheldige med at vi hadde sørsamiske menigheter, de var en veldig viktig samarbeidspartner, og under sommerstemmene I 2014 så ble det jo holde gudstjenest og at man hadde den treffe som man egentlig tradisjonelt har der uansett. Ut på høsten her så ble det oppsummert, og da skrev en annen avis at det var den største fjelldemonstrasjonen som har vært I 2014, med ca. 200 folk som deltok. Så rustet vi oss med en gigantdelegasjon som besøkte NVE. De har aldri hatt en så stor delegasjon på besøk, og da var både de to distriktene, NRL var med, Naturvernforbundet, og ja, alle de var med, og så ser dere på gjengen nederst, da, som gjengen fra NVE. Og vi laget spørsmålet til dem som var veldig avgjørende for oss, det var liksom sånn, her med naturmangfoldlovens paragraf 8, her med samisk tradisjonskunnskap. Hvordan I all verden har de styrka organisasjonen siden 2009 når naturmangfoldloven ble vedtatt? Vet dere noe om samisk tradisjonskunnskap? Og I området her så visste jo folk fra Kappfjell slekta hvem som har bært fisk og sett ut fisk I ulike vannene. Ja, massevis av kunnskap inn I det området her, og det var noe av det som gjorde at her sto man veldig sterkt. Så ble det en ny markering når departementet skulle på befaringområdet, så var det 16. juni 2015, og det var et samarbeidsprosjekt, og da var det samme partene som tidligere, men I tillegg så var det styrka med både Sametinget og NRL, og her ser dere jo, I midten her så står det jo en politimesteren I Bindalen, og han kom og sa at han ville snakke med meg, da, for at når det var en så stor demonstrasjon, så ville han være sikker på at det ikke kom noen fra blitsmiljøet I Oslo, så at han stilte opp med tre vepnet politifolk, men det kom ingen blitser for det, det var ganske lenge siden det var nedlagt. Innan dere svarer opp, har jo en kjempeappel på dere der som ble... gjengitt I NRK og med storsamfunnsrasisme altså strukturell rasisme her og tyen folk ut av et område som det for at før har hatt veldig store vannkraftutbygginger og nå fikk det store vindindustrien og det var noe som virkelig slo an og som folk skjønte mye ut av den demonstrasjonen på Terråk det var 84 demonstranter og tre politi og ingen opptøyer alt gikk pent og rolig for seg fortsatt så var vi en tur til Kalvatnan, nei til Hemavann, og det var jo blant annet den svenske kultur- og demokratiministeren som deltok, og så deltok FN sin spesialutsending for urfolkssaker der, og det med endte opp med at man til slutt så får man jo en stor delegasjon i 2016 til departementet, og som kanskje var den siste avgjørende greia når det gjaldt det med å få overbevist departementet om at her så det først og fremst de samiske ungdommene som står I spissen for det her, men så har vi med oss en representant fra NSRU, så har vi med representant for Naturvernforbundet, en representant for Natur og Ungdom. Så hvordan klarer man å bygge her ulike allianser og klarer å få trøkk bak det her, og det var vel i 2018 at Natur og Ungdom vedtok at de ville gå imot all vindindustri I områder med samisk reindrift.
så det med å bygge allianser og være klar på hvilken målsetting man har, og at man tar steg for steg, også at man respekterer hverandre, det det jo som samme erfaringer som vi har fra Alta-kampen, altså at man hadde ett mål, og så var man veldig enig om hvordan det skal være organisert, og så det sånn at verktøykassa til oss i Naturvernforbundet, den ganske stor, så at vi har vært med på nålestikkaksjoner på Fosen, som har vært sivil ulydighet, men så har vi vært med på massevis av utredninger, vært med og arrangert møter, vært med og påvirket politiske partier, og til slutt så var det at, som folk synes er litt utrolig, da, at det ble statsråden for FRB, Tord Lien, som satte ned foten og sier at i forhold til samisk kultur og samisk språk... Og da var det ett minutt igjen, Kjell. Ja, og i forhold til samisk kultur og samisk språk, så var det som var det helt avgjørende for at Kalvatan ikke, at Fred Olsen og skipsreder Fred Olsen ikke fikk lov til å bygge Kalvatan. Så da kan vi si at det, ja, kanskje paragraf 8 i Naturmangfoldloven da med samisk tradisjonskunnskap, at det var den som var tunga på vektskåla, og den så sto vi og løftet veldig knallhardt opp, og i den kampen der så lærte Naturvernforbundet jo ganske mye om samisk kultur og språk, og løftet frem sørsamisk språk i kampen, og ikke inn på motstanderne sitt. Så jeg vil avrunde og si at det er en av de mest trivelige og givende kampene jeg har vært med på vindkraft. Det er jo sånn frivillig arbeid som man har valgt inn til å være med og utføre, og her med også at den 11. 2016, når vi vann, så er det faktisk den største kampen mot vindindustrien i Norge, og det er vi veldig, veldig glad for fortsatt. Takk. Og logito, Kjell. Jo, Galtjærs, i dag leie er det noe mer delers, da er det ikke at det gå locka da mer då som i både departement det är nu själv sitat att alla både då lo berstum man lätt lämmos då man lätt mer än den här sig jag alla är nummer stäv som är kitta bok det går mig bark den där delas action jo själv jag väntar gatten likt då då lät det ska delas och att sen så du är allians att gå med bak sista backen ash i vetta den allians man ulf mig dig namn och i det äske ja med att du har sett börmus gå med bak hofta era organisationerna genom i Åtsparget och alla Ollo, det här motvinn Norge, nämligen Västerbäck Norge. Men hur är det att gå Västerbäck Norge gör det här? Även talen lär väl den äcki läkmälde min substansala mässa åtna. Måste det vara här bägga fram och bästvåda i bilda. Jag må Västerbäck Norge börja. Men det lavde la du even. Renat, takk. Det er gleden på min side. Jeg er veldig glad for at jeg er invitert og har vært flere ganger og har blitt kjent personlig da, med flere folk i det samiske miljøet og blitt kjent og mer innenfra da, samisk kultur og samiske tradisjoner. Og det er alltid interessant for meg å høre folk snakker selv om den personlige opplevelsen, og det er veldig, veldig, veldig sterkt. Jeg er jo da utdannet lærer, og i skolen så er jo det samiske aspektet har jo vært med i alle læreplaner, har jo vært et mål, alle fag, der det er mulig. Og poenget der, det skal bli løftet frem at vi har vært slemme mot sammen opp gjennom historien, men at nå er det så mye bedre. Det er så mye bedre nå. Jeg kom inn i vindkraftkampen her i sør, sant? Lengst nord, det var jo Sørmarkfjellet i Trøndelag, Flatanger. Og så var det jo Frøya da, og så var det Vardafjell og Gilja her i Rogaland. Men det var liksom hele veien Torbjørn Lindseth og Ragnhild Sandøy og flere da, så liksom dro vi lenger nord. Eivind, du må følge med hva som skjer der oppe i nord. Disse anleggene i nord, det er de som er kanskje de verste da. For dette krenker jo da samiske rettigheter, som skulle vært ganske tungt beskyttet i lovverket. Og nå snakker jeg både juridisk lovverk og de moralske lovverket.
Altså de skrevne lovene og lovene inni oss, og på begge så dette er svært, svært tungt. Altså de juridiske lovene, det er jo internasjonale konvensjoner tunge, og det er grunnloven. Og alt så er jo dette her da også ta vare på medmenneskene våre og på andre kulturer. Men også dette er da at verden har veldig mye energi. Vi har alt for mye energi, særlig i Norge da. Vi har så mye energi at vi sliter med å bli kvitt den. Og eksporterte 7,5 terawatt energi i fjor, altså dobbelt så mye som all vindkraftproduksjon. Men det er ytterst få urfolk igjen. Og i Norge så urfolk er presset. Da kan du spørre, hvorfor plassere et gigantisk vindkraftverk midt der urfolk holder til, som de gjør på Øyfjellet, og sånn som de vil gjøre på Idavi. Hvorfor skal urfolket samene enda en gang ta offeret? Det spørsmålet der, retoriske spørsmålet, hørte jeg første gang veldig klart, og i alt den var på konferanse der, Maja Kristine, som gjentok det her i dag. Det er utrolig sterkt at det her har, det er jo storsamfunnet. Det er oss. Det er det gigantiske Europa som har pådrett oss selv et gigantisk problem som vi er skyld i. Og så er det samene som skal ta offeret og kostnaden med å løse det problemet. Det er dypt, dypt umoralsk. I fjellet, det var den første saken jeg satte meg ordentlig inn i da, og den læringskurven der, det var stupbratt. Det var rått. Ulf Ulriksen har jo gått gjennom og snakket om detaljoverket. Det er ganske sterkt å se på disse bildene og tenke at dette skjer i dag. Dette er ikke en fjern fortid, hva urett og Norge har gjort opp gjennom historien. Dette, nå mens vi sitter her, så går det transporter opp til Vestfjellet, altså opp til Øyfjellet, der de skal bygge det største vindkraftverket i Europa. Midt i samisk land i Norge. Midt i Kalvingslandet, midt i Fylitteleia. Det som er da mitt mål her, da, det er å ta den her samiske kampen. Det er jo veldig gripende å høre, og som Sara Katrine, første gang jeg hører ut, det var sterkt. Så sier det at vi føler oss maktløse, vi har ikke noen stemme, sant? Det er jo ikke sånn det skal være, det er jo hele poenget, om å ha en stat og så ha et samfunn, at vi skal se hverandre og høre hverandre, og så få komme til sin rett. Så jeg sier jo, så min oppgave og motvinn sin oppgave da, er å delta på sånne seminarer som dette her, være med så mye som mulig og prøve så godt jeg kan og så spre dette her ut til hele folket og hele Norge da, for å vite dette her, at det her oppe i Tromsø da, på Kvaløya så er det Eisette Sara Kristine og familien henne, så mange, mange flere som har det vondt altså på grunn av den norske stat som gjør et overgrep og av typen som vi trodde vi skulle være ferdig med for et par hundre år siden. Dette her er jo da at fellestrekkene da med kolonialisme, koloniseringen, de er så påfallende at det er nødt til å gjøre vondt, så det underviser historie. Så poenget med historien er at du skal lære feil, du skal ikke gjøre det igjen. Og så sitter vi her da, og så gjør det igjen. Og det glimrende ordet, jeg har ikke hørt det så tydelig. Jeg har ikke bedt meg merke i det før nå jeg hørte det her. Grønn kolonialisme, sant? Som er kolonisering, bare med ordet grønn foran. Mekanismen er akkurat det samme. Så de som er der først, de har landet, de har ressursene, og de har drevet der i hundrevis av år, tusenvis av år, på en måte som kan gjøre det at du kan holde på for evig. Det er bærekraft. Det er bærekraft, du trenger ikke engang et ord for bærekraft, sånn du har det i hjertet. Altså dette er for alltid, det som går for alltid. Og så kommer da industrisamfunnet i bærekraftens navn, og med bærekraft, og det er nål på brystet, og så tar det fra det og ødelegger det. Dette er kolonisering med ordet grønn foran. Vi ødelegger Storheia, Øyfjellet, Kvaløya, Storkfjellet, Raggovidda og mye mer. Og i dette her grønne skiftes navn, som er jo da en grønn løgn da. Og det er jo akkurat dette her da, dette med at du har et urfolk som er internasjonalt sterkt beskyttet, at Norge har vært pådriver for å få dette gjennom. Den er da for å beskytte samisk urfolk og andre urfolk nettopp mot det som skjer da, at storsamfunnet kommer med storsamfunnets makt, og så tar landet fra dem.
Og når det skjer andre steder i landet, så er jo Norge blant de største. Da først i køen og kritiserer. Men her i Norge, mitt Norge, så setter vi regjeringsadvokaten på oppgaven så det ikke skal bli for dyrt å ta landet. Dette skaper en kolossal, altså dette skaper en kolossal oppslutning. Dette er jo, blir servert på den rette måten, så er det så sterkt. Du har den dobbeltmoraliteten i dette her, og du har den sterke, de rike som tjener på det. Samene som taper på det, urfolk. Sant? Du har Gyllenjakke som står mot et fond fra Tyskland, et vindkraftselskap fra Sverige, et aluminiumsprodusent fra Danmark, en bank fra Nederland, en entreprenør fra Norge, et skipsverk fra Singapore, en turbinprodusent fra Danmark. Altså 7 ulike land, og så kommer den norske stat og stiller seg med den der overmakten der mot Gyllenjakke. Den urettferdigheten der. Folk føler på den. Den er stor, den er sterk. Og ja, det er jo, kan jo være fristende da, så sier liksom her står alle disse store kreftene mot en sånn lite sårbar samisk reinbeitedistrikt, men jeg formulerer det på den måten der, tror jeg, altså det sitter ikke, sant? Det er ikke sånn jeg vil se det, så jeg prøver, og dette er jo også en ting som kanskje kunne diskutere i dag, da, at det, du bør ikke se på samisk som et sånn sårbart og utsatt og sånn, men heller ser det på at det er et stolt folk som blir krenket av storsamfunnet på det groveste. Og det passer jo også denne storflotte naturen der i fjellet, sånn, Vestfjellet, ut mot de 7 søstre, praktfullt landskap. Det er så stolt, det er så flott, og her har familien vært i mange 100 år, og så kommer norske storsamfunnet, norske metallet her. Alltid. Ligger kjempegodt at dere bruker ordet okkupasjon, for dette her er det, dette det er, og det er sånn jeg synes vi må ha, det er den følelsen vi må ha da, at dette er okkupasjon, dette er disse vindturbinene, de okkupanter. Det er ikke nok å bare stoppe det, men vi må ha det, vekk. Ja, det var det. Det var mitt innlegg. Takk skal dere ha. Ollo, Gito, Eivind Sane, ja, motvinn. Ja, må den høye, og til en fortent dag, må den høye i Losko, gå da og velge den eikele melde, at min soppsestalle mis. Ja, til min maite, ja, må den høye, Gito, varsko, min service, sami serververk, det er noe bare alliansepartner, det går. Det går motvinn, jeg måtte jeg i Naturvernforbundet, den er skitt. Og som jeg galt nå litt, røde vi politikken, Norge legger frem om politikken, måtte jeg. Der vil jeg holde en DASA-program i at jeg galt veldig og en hitt bottoja. Ja, mangelbotto, det bretter Lefeulers, det vi bretter West veldig ofte fragestaler, men var i dette Gjellert Lammers panelist, bes veldig, jeg kommenteret ved her vei i deg. Ja, det vi bretter at Lefeulers var det ikke herlig litt, gjør det da, hva jeg kommenterer ved den fragestaler min. Og det der West vi veldig viktig med at botten, og at vi bare matfas går man blant min og bakkjell Kjeja 1914 da skjedde nå fall
Jo. Det är det eget för alla eget. Jo, Boris Bahtin Rosturuotta fas sopsustallemi. Annars är webbinära rejtu. Gås mig åt när det är stallat ja tagastallat bägga famu bedra. Mun härligen åkte väl gittigt på min käps Loaldalli, den gällat om Röstingmus mojtaren jäts väsosa ja jäkken vä sin mahtu min kun. Täällä millä hollen tänässä ei webinaarissa, kun se veulas tjärvät saagastallamme. Ja mun näkin lohpita min paneeli, että täällä veulas voisi välttämättä ofta runta ja kommentteri tai erä just tällä just siis tahtu tämän dag. Mutta mun näkin tähän liittyy mun suhekki, mun min paneelit maittai tahtu säännille, vai just kallibäst chatti di maite. No, että mun järän tällä on hallilla on genu paneelas västilise vai kommentteri, että mä edä hiera lähtä tahtsan. Ja tämä on niin välttämättä, että hän näin vaikka edelleen saagastallaan. No, että se on paneelista ja maittai järä olisi välttämättä, että pohdiuvun fadrui tämän digustallamme. Ja mun kiitän tällä. Ja då var det inte mot de väldigt bäst sänni. Det är bok bäst väldigt sänni mot de färde på chatti alkos. Alltså nummer, den nummer är låg åkta. Det är man att den bara en kärlek din bias eller addit sänni vidare. Och när jag den att det är även lär att en mikrofon. Härligt att sänni sa jag även. Ja, jag kan gott bara för att starta. Jag tog och så snackade lite grann om de olika inläggen när jag hade mitt inlägg först då. Så det är ju Maja Kristina, hur jag hört många gånger för, och det är som alltid helt fantastiskt, alltså hur har berikat min måte och så skriva om dessa här tingene på. Och det var mitt första kännskap till då med Sara Katrine, och det var väldigt väldigt käckt. Det är käckt sant unge, att med det unge folk och med stark historia, och den här kommer från skolan och den personliga historien. Och här syns jag att man tränger inte hålla igen, alltså detta går på hälsa, detta går på psykiskt, detta går på välvärde. Det viktigaste var det man har. Och det är helt oacceptabelt att folk ska ha det sånt, alltså på storsamfundets bekostning. Och det är enten det är samiska eller inte, och det blir ännu starkare då när det är samiska, ett urfolk som är beskyttade genom speciella rättigheter. Och detta har det norska samfundet aldrig vurderat, det aldrig med någon konsekvensutredning. Hälsa, det är kun är stöjen under eller över LDN45 DBA och är skyggekast 8 timmar i året. Sjeldne problem i samiske reinarbeidedistrikt, så det er liksom akkurat som helse ikke et tema, men det er et gigantisk tema. Så det var Ulf Ulriksen, han traff jeg i Øyfjellet med en kanon, og så Marit Leila Antti, det er jo David Vindkraft, det er jo, det håper vi virkelig, virkelig, virkelig at vi klarer å stoppe. Så det vanskelige, det er de der som allerede er i gang, og de som allerede er bygd. Det er det som er vanskelig, for her etter så skal vi gjøre det virkelig, virkelig vanskelig også bygge i samisk reinbeitedistrikt, i hvert fall over hodet. Så det var en flott innsats av alle. Ja, Kjell, det er også en... Alt inspirerende å høre, hvordan er det du vinner og får denne optimismen etter kampen lar seg vinne. Kito, Eivind. Det er min era, min oppe i panelist, eller møte jeg ble den særlig, eller vøske, nei, det er ikke det da, jo, særlig, så er det her Kjell. Kjell der, og så er det bra. Ja,
Jeg skal ikke kommentere alle ihop, men jeg skal kommentere en par ting. Jeg synes at Maja Kristine knakende god på her med å si at det var en statsråd fra Senterpartiet som sto for her store utbygging på Fosen. Det må vi aldri glemme, altså at her er ikke distrikt mot sentrum. Her var faktisk distriktspartiet sitt store raid mot Fosen, så... Og så var det som hun sa, at det var også i samarbeid med lokale arbeiderpartipolitikere. Så at det, jeg kjenner på at noen ganger så, det er greit at det er store kapitalkrefter utenlands som overtar og kjøper opp ting, men det er noen som har lagt et rett der, og dem skal ikke få gå fri, og det skal vi fotføre. Så der har vi kanskje en spesiell oppgave så, ja, som vi i hvert fall kommer til å følge opp. Så når det gjelder alliansebyggingen, så tenker jeg at det er flere som har vært inn på, at det er kanskje det som klarer å ta og bekke hele systemet, altså at man klarer å få med mange nok, og jeg vet jo at mange har vært ja, kritiske natur og ungdom, altså at de er litt, sånn, litt for lite klar og tydelig på det, men de har i hvert fall fattet et veldig klart standpunkt på at de vil ikke ha vindindustri i områder med samisk, med urfolksaktivitet også, og det tenker jeg at det i sammenhengen her, så er det gullet godt, og det må vi fremsnakke, og det må vi skryte av, og så heller prøve å få dialoget til at de går lenger og lenger, så jeg er veldig fordømme med, jeg synes det har vært en fin bredde i innledningen, og så har vi noen uenighetspunkter som vi kanskje lever for oss bra med. Takk. Gitte til Maja, som ikke blir den særlig. Nei, bare ja, greit. Først vil jeg også takke alle innlederne. Det er mye bra som Morti sagt, og mye gode perspektiver her som vi må ta med oss videre i denne kampen. Og så vil jeg kommentere Sara spesielt med her med at det ødelegger også menneskene som er i her i områden, og mye av det menneskelige perspektivet, det forsvinner litt i denne debatten når det er snakk om tal, og det er snakk om peng, sant? Og det er snakk, et eget språk hvis vi begynner å lese det her i dokumentene. Så det er noe vi må alltid huske på. Og så kjenner jeg meg veldig igjen til dette her, at du blir møtt med denne katastrofen hele tiden. Og den kjenner jeg også på når jeg er ute på Fosen, at tar man et blikk mot vest, så ser man kjempemye turbiner uansett hvor man vender blikket. Så at du får aldri fred fra det. Ikke engang når du er heimtraktene din og setter opp på en fjelltopp, så ser du denne uretten som er gjort imot deg og dine boats. Så jeg kjenner meg igjen i dere der, og ja, men vi fortsetter noe lær på noe vis, så det må vi jo ta med oss. Kiitos. Kiitos, Maja. Vahtela Sara-Katriina. Joo, kiitos. Monen hui, kun mun kuulen tehi ära ikkä huomioon, että mun jutsin oman samalla lääkolle nuo allukat, mutta mä ei voi stillit. Tällä tavalla taas mieltä mun toivoka ja naftit joskin paraka vuosta, pekö muksuma vuosta, että lääkää, että mun aina mä manks, mi läht ja mä manks. Mä oon kiivrut, mi saat shod farlaga. Ja tämä mä jää, että näkö teki bishihten, näkö tämä muutli, tänne, että näkö teki bishihten muksuma. Tope kalpie koulus. Tällä kun takan mä en muistunut, että lää, det finns hopp. Ja tämän minä har på vajan luht. Joo, kiitos. Kulu kiitos, Sarkatin. Joo, missä tope lää, det finns hopp, men en alls offline. Så då det är mig lärligt tackar sopsestarna mig, då det är att mina halvpsykare att det lär väl och stark sig där mig bort att börja lite delig. Min smadde väl den panelistiska härlig lite kommentarer. Men då blir det näske mer lärlig att det är sån
folk var tjej i ett karta. Men jag kan där galaga daimat att share screen revolution och att marna är där. Det är där härligt att jag äckte en karta. Det är ju nu. Ja, gejtu. Eske, mun on ainult kustus paar solvushatta, paar solvushatta. Kun muussa mäkkä ja mun on kustus mähtä. No mun on tahle ei ole tämä, joka ei pitäätit. No, mun aikun tuossa chai hasti tui ja taitake hei teetä, että kosta, että kuelulle. Täällä min orhoitella, mun on merkin, että ruona juolan. Dessa namn där stötter den vår has. Ja. Du har lagt gävlod uppe. Nu är det att finna Marcus. Och så att. Sulle. Det är kogå och kör du. Ullu kajsa. Det är på sola i delad av plana gävlod. Ja. Kodam. Just det skedde då att den där projektet skedde för då hirma större tjappställk och den kartikar hirma större gävlo. Ja, det ofta lakar att det jokade detta lästa i gävlo i många satser. Det hela skedde med att gävlo alla. Det blir mycket makare infrastruktur där. Något del av hur vi bor i. Cirka gävt och när man mot det Panama i dagar ålod att bio-valuata, det heter biodiversity. Ja, men jag kommer för tvärm ut i dag att verkade hos det med illät och alltså när man att huxa är gitt, jag rädd hos alla den råna röda där med birra det är bara den råna energi, det kallar jag att det är elektrifisering, men jag kommer för tvärm ut muisti hattu tällä samma olu biisuhit den luontu valjua jota den aistin engelskili biodiversity. Mutta tiedä mä juo ei tämä mi sähkit aksal. Mun äli emme luops kommenteerit. Joo, tuolla oli vielä tämä animuskartta. Tämä oli tämän vuonna elfamrust, tai chatse elfamrust, missä hattu sulli tuo saattaa olla ättän vuonna, tuolla olla ättän vuonna ruust tuokko. Ja se bahta tuokko, että tuokko bahta, että tuokko bahta pekka fahmo ruust. Just se saattaa kassi tuota. Ja mun färten on tahtsa, että mun hali on, mun on äsken jo kiitän Sara-Katriina, ja mun jakkaan min färten, mun färten kiitin suu, kun sanna nu, tuestilla mus nu rahka lämmas att mun oinen så limai Tromsa avisas den lätt Sara Katrine lokan att det att chuot så dun psykologi mun fettin mun it must to wing on nu rahka att jag kom i bok det och vähän ballt dagja media så att måda reagera just min lokdeckare. Ja det är mun mer svår på det kolon arvittan dag. Ja det här är en kommentar där som är det Ulfloy. Ja mun mer ställer hur mer lägger det var just det den lava gick det att mackar. Man håller lava att alla man rikker ju hur mackar lan lava i det rikker ju mackar lan lava att alla relevanta tackar bägge för må wastal dams. Och till gitt och denots. Ja, det ska käll, kille alo, samma anger. Jag serva båta i, där man har en gitt i så anger våda oss. Ja, nu med alls ställa hur man inte är ofta lagt över här i en som alla. Det är mer lagt vårt spänning ofta lagt över att må majoriteten allmut avstädjer ojn erds allmua ja huvudella mig dihti att oppla allmut ma kul majoriteten allmui ma ojn att man veika mehtun där lää samlaji väskata kun mikä olkte o paggi o hiedjumme kulttuura jaufkavit
Ja, men jag kommer först som att jag har lagt vad här en på den att det, man väger mätt om det där kommer inte att nå större oddsvästa hos det och väldigt nu som jag var jävkoj inte nå större nådig att det var jävkoj bara som jag var härks allgång bara ser du att bara gott och tjocka ja. Ja, men jag kommer mig för att helg i smätt att det var inte då vi samgäras eller en helg om att samgäras ja, era samgälen det är nog mig allt evangeliet jag må väcka också med att tjus min gillig och kultur ja, ja helg om detta som jag inte har gitt och både i den seminari ja, kolle reilos no kun jo munotun servi ja chilikten min pieliran ashis joo kiitos ollu kiitu marrale hui puedo godar duain mai da da powerpoint me biese me vain se karta me don governor da da la da chai ha des got ollu puertan da deli ko sat mai karta bokte orientere Missä oktavel panelista kivaitsi säännöllä ja vähän Ulf. Ja, ett lite ord till slut. Det ska inte vara lång. Jag har lyst att säga någonting om det och tänk utanför sin egen sfär eller utav boxen som det så fint heter. Det att driva alliansebygging, det betyder att vara utraditionell. Vi har en felles sak. Da legger vi til sies alle saker som vi måtte tenke vi var uenige om. Det vi skal diskutere det som forener oss, som nå vil være allerede blitt en stor folkebevegelse. Og i den alliansen så spiller selvfølgelig det samiske spørsmålet en stor rolle. Men uten en allianse så vil hverken sama eller vi andre nordmenn ha noen muligheter for å vinne. Så jeg ser for meg nå en så sterk alliansebygging der vi veldig utradisjonelle, der vi snakker med den naboen som vi ellers ikke liker på andre ting, men kanskje den naboen likevel vil være enig i denne saken. Da skal vi også invitere den naboen, fordi en sånn allianse, den vil bare være så sterk der vi har sørget for å knytte til oss de som mulig å knytte til oss. Og hvorfor sier jeg på den måten? Jo, det fordi at motstanden så sterk. Den representeres med Europas sterkeste kapitalkrefter. Ja, de mange av de som i dag kjøper opp den norske naturen, den norske allmenningen, ja, de har aldri vært i Norge. De sitter i helt andre land. De sitter i skatteparadis. Derfor må vi bruke det våpnet som er sterkere enn kapitalkrefter, nemlig alliansen blant folk flest. Og det, den kan ingen slå dersom vi lykkes og gjør den jobben som vi må gjøre nå. Og da så vil jeg avslutte med et omskrevet sitat fra en dame som levde for lenge siden. Men hun levde omtrent samtidig som det samiske samfunnet, da det sammen forente seg og dannet sin egen organisasjon. Hun heter Rosa Luxemburg, hun levde i Tyskland, og hun sa at de som bare står stille, de kan aldri vite at de andre lever i et fengsel, og det ganske vesentlig. Hvis vi står stille, så kan vi heller ikke forstå de som har problemer. Så på en måte min appell til slutt her, at vi må starte alliansebyggingen allerede i morgen, og ta de kontaktene som nødvendige. Og så takker jeg for meg og sier at jeg nødt til å forlate samlingen, men det har vært veldig inspirerende, og takker for, jeg har lært veldig mye. Kanskje en liten sak til slutt. Jeg hadde en veldig interessant opplevelse som ung mann da jeg bodde et år i USA, og da fikk jeg møte en indiansk befolkning. Så skulle vi ha en avslutning der vi skulle besøke en indianerstamme, og da vi kom dit, så møtte vi en stengt port og en plakat hvor det stod fordi at majoriteten aldri har valgt å følge sine egne løfter, så har vi herved stengt reservatet for alle andre enn oss selv. Jeg sier ikke at sammen skal gjøre akkurat det, men jeg tenker at tankegangen bak her er noen ting. Det er et stort ansvar som beror på storsamfunnet her.
Tack för mig. Ollo geto ulfalo geto damai du vasalastima den seminaret. Så jag till det så man går den väldigt den Rosa Luxemburg citat. Det skulle ha hört och Det är jag det man med då sami kultur smarta. Det är mer såna varstajos med mannarna. Jag vill ha berko oro. Ja. Mån varandal både era smarta sisa min sopsestalla med. Ja, det första skilja härligandal var det första sagstalla med. Gillian panelista dahla sille Karine Muotka gille annasar presidentkandidaat samedike valka i oktobuola. Ja demun vaadan odit matolma sänge pevdan sääni ja de judsin valdeet ja referer madde dai jerelai mahla puhatan siisa kjallalas. No otti mi valdi defa siisa dai panelista veemannilis. No tu Tarvois mun alternativ Silje. Hei båda. Ollo kiitto, Runar. Härlitän alkustatsa, että mun lämmöitä ei parkan ollut tai asiide. Varra ennen musta, että tjallallas päälle, tai asia mennä, millä lämmössä, tai formaala asa hossa ei äkittyy. Mutta asiille hirmastu erismise olu maimi fyrti tjövli hautskuului ja tälle vekka pyrrätti mistä kellaan seminaara numodne. Falmi sähtä sikki digastalla ja maitai vähä chilliket. Missä saami sänne vajasta ja tajamus, että itto on muslimas kvettimorran. Ja takkuska sikke politikarat, industriaktöra ja olo äräke. Mun mai härligan gitti pot logaltalli ja eri namas Maja Krike, Sara Katrine ja Mare Laila. Kosi han lätta made käura ja duestilis att si chilike makkar ilkadis vaikutusa sille väsihan. Ja mun tiedän, että kaipida olu chilket, mutta haakaa diin chilkuussa ja puhutaan otan puhtima, teille hui vattis sikki tiettit ja ipmelit. Ja tämä näsi tarpeeksi olu ipmadussa ja olu kelpilasvuoda mohtat tuottaa tiilille. Saara Katrin ja Maija Krikille väljen osallistit politiikka, kun nu häljää äästäti pekka industria ja sisäpäkken. Tällä väljen aktiva strategia ja daht adda toiva ja keurudahta ääräkkä. Tällä okta äärädatjamus, tällä tannakkai ja mun taajan darugille. Du vet aldrig hur stark du är, för det att vara stark är det enaste valget du har. Ja nu han läge. Ja mun halidan dan att na avtjuhit jökehars. Att det fällde en vähä iska mot jökkipelluda meine tämän asi tjövli på ett aikudas. Ja mun datt mi varja muu hirma dittalle datt att oru lämme nu att olu luettivas olu mot politikkara sikki geldadasis, fylkadasis, maitai nationaladasis. Da välje ditu mielellas vuoro hittai perustumi mi kulla olkupelle aktöra. Nu må är det här större kapitala olkurikas. Ja da hi vuoro hadai min olomut. Min olomuki orru dappedan dan rikas, missä tarpo, että staata han suutje min, datte varas välte min, duarju min, ja sikkarasti hatte mis mai puhetta ike. Annas tärra päällis mis levaltu aino. Ja datte aino, missä sikke tahtu ja kelblasvuoda ja angirushama, että mi galga viidasäbut parka suttien dihte min reutit, min kulttuura, min elahusa ja min väjullasvuoda houtskuului. Äh mi dohkihi pegge industria, att pegge industria kuarida min kulttuurvuoddu ja min pohtta äiki väjullasvuodat.
Lopas, gå ille nå og lage det hos Gidel, må jeg kunne ikke dørke den, at vi darbeidsa allianse, partneret, ja, verdet, og må ikke veke ha min, mås akkurat ikke, da lave alle å gjøre mange gommun galle den så, det leder at gommunen deivanen er olmo, så lave gjøre at gida holmosle. Da gjør at man kan følge det hos oss, man kan så alle og det. Ja, det laver det at, eller er det en samevenn? Da er det også ikke Olmo, masse eller berostet i det. Da er det samlet ikke av samevenner. Ja, det går at, da går jeg til Jokko og gjør det bedre. Det setter bare gjort skitt, og mange må Jokko gjøre det setter lett. Mot du var ikke måler som ikke verdet, jeg datt meg kjører og datt jeg hadde døyva. Jeg måske åkte det du talte datt at meg galega gjøttet, jeg meg galega sikker at jeg måske bøtte jeg ikke åt skole. Nå at det talte du så da jeg sannet meg mun her i den del. Dattet. Og logito. Og logito, Silje, da jeg sannet jeg Där mun man vet mun listus ja mun en noteren där att Sigrid Monsen Alvestad dottern sen nu att det lei bara Sigrid. Ja, det är mig. Hör du mig? Ja. Om ni kan kanske kan höra också då så är jag från söder och väst i landet, kommer från Askøy väst på Bergen. Och jag syns det är viktig å få sagt at det er veldig mange over hele landet som er svært opprørt over hva som skjer nå i de samiske områdene. Det er ikke sikkert at dere alltid oppfatter det sånn, men sånn er det. Jeg vil spesielt si takk til Marit Laila Antti, som fortalte en del om konsekvensene av utbyggingen som er planlagt i Derby. Eller i Øst-Finnmark da. Jeg var der i sommer. Som så mange andre så tok vi ferien vår i Norge i sommer. Vi kjørte til Vardø. Det er nok så langt fra Askøy da. Og vi prøvde å få sett en del av de områdene som kunne nå planlagt utbygging. Vi var på Frøya, vi var på Fosen. Og vi var kjørt forbi Øyfjellet, og vi var også da kjørt rundt Derby, for Derby er jo et svært område som er temmelig uberørt. Og det gjorde stort inntrykk på oss å se disse utrolig vakre områdene, og selvfølgelig som er sentrale for samisk næringsliv, og se hvilke områder det her er planlagt å, ja, jeg vil si, ødelegge, for det er jo det det snakker om. Det ble snakket om sterke motkrefter. Det tror jeg skal være veldig klar over. Det er faktisk ikke bare europeisk storkapital, det er kinesisk storkapital eller kinesisk statskapital når det gjelder Øyfjellet. Det er BlackRock, for eksempel, som er verdens største private fond med kontorer i Cayman Island. Det er virkelig sterke motkrefter som står mot oss, som ønsker å bevare da, norsk natur. Sånn at dette med alliansebygging, jeg er helt enig med de som sa at det er helt sentralt. Som sagt, det er mange som er veldig sjokkert og veldig forskrekt over det som skjer, og jeg tror nok at det kan være viktig å prøve å nå lenger ut. Jeg vet ikke riktig hvordan jeg skal gjøre det. Men det er jo stortingsvalg til høsten som kjent, og det er jo svært få egentlig av de politiske partiene uten at jeg skal gå inn på det her nå. Hadde det vært så vel at dette ble avgjort i Sametinget, så hadde det jo sett lysere ut, men sånn er det nok dessverre ikke. Så det blir veldig viktig, tror jeg, å konfrontere de forskjellige stortingspartiene og kandidatene med deres oppfatning og deres planer i forhold til vindkraftutbygging, også selvfølgelig i de samiske områdene. Så må jeg si også at jeg synes det at Norge er så lite opptatt av å ta vare på og legge til rette for sin egen urbefolkning. Det er stor skam. Det er helt rystende, synes jeg, egentlig. Og jeg bare avslutter med å si, hva nasjon, hva stat er det egentlig vi er i ferd med å bli?
tack. Alla så vill säga tusen tack för att det var möjligt för alla som önskade det att få delta på detta webbinarie efter det. Ollu kiitu Sigrid, että huip meille kertovasti kertolos kommentaari, mä oon tässä puhut mitit puhkeita. Mun on tällä mulle istu, että tapa kuektikellä teidän sään ja tällä junaan ja eilin. No, että jos mun ennä, että ignoreiden järjestä mun jatkan sunnoin, ja mun häli on bevdinge hälive han an bevdsan ti challibe challibe dan dalom den chatti min da zoom ja ve mi bakta i dan mannen mun bana referert gera dan mina bakta chat ja mi man fas ruftulu at paneli mutu dar wes dela junana kila bevdan sa lei ber junana. Ok, jeg har jo prøvd å følge med hva dere har snakket om, og det er jo en voldsom kamp man står overfor. Som alle sier, det er sterke krefter som er her. Det jeg har på å si skrev på chatten, det er at både jeg og Ulf var jo med i kanskje den største arbeiderkampen som har vært i Norge de siste årene. Han arbeider konflikten. Og det man opplever der, det er jo at du får gjerne med deg alliansepartnere som i ord sier at de vil være med og slåss for å vinne. Men som egentlig faller deg i ryggen når det virkelig gjelder. Så jeg har sagt ja, gjerne allianser med også de som da egentlig er for vindkraft. Og den finnes både i Naturforbundet, Natur og Ungdom og en masse andre organisasjoner. Men stol ikke på dem. Ikke la dere binde opp i at dem skal være den avgjørende kraften i det her. Sånn at man må drive en kamp der man håper å si gjør det som er nødvendig. Og ikke hva håper å si disse organisasjonene eller personene mener er riktig å gjøre, taktisk sett. For da kommer man til å tape kampen. Man kommer til å komme i en situasjon der man sier, ja, vi slåss som faen, men vi greide det bare nesten. Og nesten er ikke nok. Gitt du, Jonane. Jo, ja, det er Elin. Elin, var du lagt opp, Elin? Delene, la jeg bare. Ja, lite. Nei, jeg vil bare si tusen takk for at dere arrangerte et seminar som også ble oversatt til norsk. Det setter vi ekstra pris på når det handler om samisk natur. Så vil jeg takke for at dere deler historiene, både privat og liksom historisk, og særlig til de unge, Maja, Kristin Nyoma og Marit Leilanti og høre om deres det psykiske, som jeg kjenner meg veldig godt igjen i de kampene jeg har vært med på og er med på, både i Sápmi og så lenge sør for å beskytte land, og i samisk sammenheng også for å beskytte hele den samiske kulturen og språk. Så vi bare takket at vi fikk være med. Og så hadde jeg et spørsmål til, ja, til alle deltakerne. Jeg synes spørsmålet litt dumt, for jeg vet ikke om jeg så håpefull, men jeg har lyst til å spørre det. Jeg var litt sånn interessert, hvis det er sted å spørre om det, og hvis det ikke er det, så kan vi hoppe over det, for det er ikke så viktig. Men hvordan jobber Motvind, Naturvernforbund og Motvind, som jeg da er medlem av, og NU for den saks skyld, hvor jeg støtter, hvordan, og NSR, hvordan kan man jobbe opp, eller hvordan er tanker om å jobbe opp mot stortingsvalget? Jeg har i hvert fall tenkt og er allerede i gang med å undersøke de ulike partiene som jeg velger å stemme på, deres stand i disse spørsmålene, også i forhold til andre rettighetskamper og rettigheter i det samiske samfunnet i forhold til selvbestemmelsesrett og alle de tingene, men helt direkte inn på det med vindkraft nå. Så jeg bare lurer litt på sånne tanker om strategi opp mot stortingsvalget.
Jeg har ikke noe håp overfor store deler av Arbeiderpartiet eller Senterpartiet, men det finnes jo krefter i de partiene, særlig ungdomspartiene, som er litt mer, hva vi skulle si, moderne, kan vi kanskje si. Ja. Gitu. Hallo Gitu, Elin. Jag måste ställa hur gör det när man lär sig den att måste alla i större teg i valken att både i både. Måste jag knåda ett avspagkus dag bägga famin äsi att dag kan jag lätta gottas äsi den valkagets. Då när jag är den månen gjort sig med mig och man vill att Mutta juttuja me annasarjassa, me muumi kalkutaan naulit. No, tämä oli suomen kolla päivä, paneelista tai tatsia ei tämä vampeita. Ja minä olin vielä pelkästi siis oudella mun aattan fasaani paneelista, että tämä probaatan okta iera da maita ei käps. Mä mun päivän täällä luokka. Tällä Maria vielä vann sädden siis, ja tällä päätän darugillin, mutta mun luontan darugillin. Hej, är det möjligt med samexistens mellan rendrift och vindkraft? Lurer också på om dere kunde kommentera resultaten av forskningsprojektet Vindrein och Kraftrein som visar mycket undvikelse i anläggsfasen men relativt lite undvikelse i driftsfasen på vindparker och kraftlinjer. Nu fall. Nu att det misstappet tällä että mädä järjellä, mä näette loktiuvun, ja tällä on miväldi ofta ryntä vai panelisten, demon vaan haastelitin kähtelitte västilitte tai järjellä, mutta mun otan tällä sääni viittide, mun aina märlailla tällä Eu dan sääni, no että mun otan sun uudestaan, ja demu vaan valdittiin tavista lammanja. No että märlailla alkuus, ei puhuta. Joo, mun haljan vähän suokkadal, että muumi saatsen, että oftas ovtiditan äsi, eli oktavapp, eli sigli, eli eilinki loe, että mikä kseme vähän po vähän dobbeli kuin norki jo alta. Niin mun jakan, että just mä oot mi riikkoi kaskasat fiksemätte o vähän enpä fuomasumi tän äsäi. Tän äsistä mun jakan, että mun nyt te horda o norkast on takkar alkualm häsi, tällä te on norkalatsilla, ja vähän kiitän talmi, että siis jopa lääkki alkualm, että Sämlats ja majoriteet alamla, det är ofta där sist, att det är vackert, ofta dessa arvosar servolat, och sedan har allgalmö i bilden, eller så relevanta. Ja, men det är ändå att det här är så ambitiösa och näsmättan, men det måste mäta något om det själv det var emot det, men gå gärna att det här desperata dillet. Smetta går att vara väckar huvudstörret. Ja, hon smetar när man har Standing Rock vikadus. Det lät ju huvudkäpp i sociala medier i Geva hit. Ja, Tjannus dattit i varsågårdsaj, jävlar äschi. Ja, den lakar i dag navo ekki boktit fuomarsomig och väl norrgaske bokti fuomarsomig ja Ja, det satte ihop större ärsynet alldeles märkligt. Jag minns mätt att man dolmar ju om Amerika allgång lä. Ja, man kockar sig på upptäcket. Det är ju allvar stakon. Men jag kan tacka sociala medier. Jag tackar vare tacka smava film och chatt. Man har sagt att jag har vitt. Jag ofta lackar i upptäcket. Tällä norkalle on, mitä mannen kan kohtuut. Patsilkehtsän vuoda, voi chalmihis vuoda, voi miehlä. Ja vähän liian vastaan, että on kaatjalta, että Leo Maria kiire, että sähtäkö puolustuollu ja peggafatmo industriaa oftas teo illi,
ofta går vi släkt. Ja sån majte tror ju han mot din doska majta. Men här är tror ju ofta doska mig och då doskid upp rosabält eller dakan. Där har lakar wow det tjärun, wow det orha stoppar matta samis. Så slänger man annars karin. Ja, sådana källan att det lakar wow det tjärus. Det är guide bort så li vita kilometer är det. Den där bägge fattma roste ju. Ja, det just min smärt avmärkade ditt i Davi, den går lukas smånlän. Om man älskar mig ytterligen, det är det där hur jag läggs gå över. Jag har blivit mot in det och gajsat det och resten gajsat. Jag har borgs gajsat, man har ägtsäck ihop sig, bägge fattar. Man har bort sig som möjligt av stolps. Jag har märkt att det är eller hur vart oss jag har ögon och hur kockas. Kommer man då på dödres min orhals men ånja manka i miljö men det är ändå åkta däckar värre mila 20 meter alo. Jag har ögon men det är ändå åkta gväckta miljö. Nu att det Gå borgskajsa i ådermärka dit i huxe bägge fattma där i turbinen med mest 20 meter alo. Det är ofta 20 meter aimus det batsin det bägge fattma. Jag har ögonit. Jag går att det är slädukt. Går att göra birret och raka hena. Ja, då är man en gulland där min granna år har srakunjarks. Går slä går släg och bägge fattmar rost. Man ska nämna rakt och kärro. Sila mycket där min gommalde nokta våda jag lakar aldrig att man ska dyrt och huxta i bägge fattmar rost i. Gå bära där tjöga där färdigt tjöga bit där bägge fattmar turbina i det. Mig alla rauvgit säunja din, voi kiriti hei väidas, voi kiriti hoinut. Ainta luut nu botsin. Ja that, bere that tjöuka mi rauhka, tot tohka, att buotsu kaita tämän koulus. Ja tämä mii teet vel, niin mun minu rohas, tohkuhan juulikin vel takkar linja. Ja tätä no muhtin okta buotsu tuski läpi Tromsas, miiptas reinaama Nikolas Taylor. Så alla dem som är det duska med makar varskos erfattmålinja slä bort sig det. Ja, så då ska man säga att det är erfattmålinja. Det är bort sig här inte. Bort sig när det är en av en om i dag att det är en av de erfattmålinja. Nu att det är när man har annars ska det duskan, det är 20 kilometer väl det sker oss. Ja, men det är att det Gå däckar kovlus kosta oljan vardus kun väidikärs. Det är bort ojnut och olukukli. Ja det är väl då att det går att boski tai etnami ja juuk tai etnami mank satsai. Det är att sjadda vattis kievahit muhtin etnami. Det är nu att enala ena kohtunla kohtun. Tällä muhtin kuovluikia vaha tihto äikkis ofta orhas, iära kuovluikia vaha iära äikkis, muhtin kuovlulla vaikka kuovluman ienas da joht tjaada, tällä johtin keinulat. Just on ofta kuovlumassa, että heille tajun, että on saat tämän kuovlu kompensere ofta iära kuovlu. Ja ne on mun eskiluokin, että just tämä viha, että kun mikki Min släger ju elfattmå rost. Då på min orhas där tjäs elfattmå rost. Jag har åktan där med jag varsko hos en den davi elfattmå rost i. Att det är att jocka den kovla pilja ollus kovlu. Ja där kovlu där är erinomst att börja. Då på kost att tjäs elfattmå rost. Ja det kovlu. Just det kvävlu med att birra ofta lakar giddi och den
da vi begge fant prosjektet dit i. Det var mer at dere høy bor i gøtten gøvlut. Ja, dere råna spår i det går sportskaren høy ålo bormorsa. Det hjelpte det å åkte gøvlu, eller bare gøvlu. Ja, ni må makke støtt det grenselandet lukket. Det er lukket til at det er bare rasjet, det er bare gøtt, det er åpnet med seg. Mest er jo ikke gøvlus åtte årehast, det er et støyme. Rasjet med året det og vekker, det er sagt at det er med seg. Det er ikke med seg. Det er gøtt, man er gøtt, eller hur det håller stäcker bara mot resurser bort och gilla. Jag håller mig att jag satt sig och spåd och satt där jag har bara kan satt sig. Nu att det är detta är ärligt smärt att det är större gåvlo har man ju inte av mig det att det är en gåvlo och allt. Det är hur vettigt det är en gåvlo kompenser. Nu att det är det här hos det här Maria. Det är helt bara att ersta bägge turbina i att det har ju nu och där kikar det. Mot alla de har alldeles till hoxen att bilen har alldeles till gåvlo. Det har hjocka ofta gåvlo. Det har bort linjat. Det har bort alldeles till infrastruktur med bilen är en på. Ja, men då är det en del i västra hos Dasa. Gitto. Ollo gitto, Marlaila. Jo, mun otan dal sani Sara Katrine. Ja, gitto. Mun aina nätti det Per Inge Östmoen le challan. Ja det hur du att det om det hur det alls mycket lite. Att det makar vaikku husa, ja makar man stora billigstämmet att lätt gå och se bägge famorna turbiner. Jag är stå nog om att lära locka den infrastrukturen med lära tjöntnån, den parken det är mest lika värre. Jag måste aldrig kolla en däppe lacka men tjoga jag är inte äkade och säger att det är tjogt läser jag sista. Ja du ska ha nå alla nå stora reuta dos elims att du ska ha roxis trokat nå chou klasa det exis att gå knockt ja men många så gäller man lockarna ju ser du inte det mieli bohtimen ja mieli mait missisi vuodetti mistä löytyy si är läke outekihti reagerat ja den här nälkit att mangel. Mun nämä ei saa tätä aktiinnist. Ja mun ei kun me vasti tiesä, että mä samalla lailla me vasti, että muut puhutu lahkona turbiinit. Min puhutu ei lahkon turbiinit. Takalle nu. Mutta joo, että saat varras, tietysti mä lähtin. Mihän loiput, kun saat man lagabui. Mun jengillä sät ja altut ei mana. Ja altu hänne tämä outan ahte ei alu. Tässä alasin, missä min parka lää min talve äänämin, talve ja kiltä äänämin. Ja talve, että millä vaan siihen tämän talvi olu, että palkku jengit, iskasting. Adjutsi, että on viikkoa kohtaa kyllä se jengi tjaltuma pohtuvuus. Ja takalla hän, että näyttää kanssa, että kodit tämän, mitä se vuolta. Siihen olemme jo älli. Ja takalla alle shokka, kun on väsiä muista saada. Tässä olisin, no kun mun äsken lohkin, det här infrastrukturen med lädet av turbinerna, han är lika värre. Många miljoner låta. Ja missa lämns olo bara att det är att se här lite bröjt det låtet. Jag går att låta väldigt
bygger ju en bias att det sätter lätt många meter detta gröfta. Det han bröt ju en låda lä hur stor när det är mest att det går ID. Bort så är ända på det bästa den bachel. Ända ligger det där om i gott hit. Det är man han ger alla i hur illa det är läcker bröt ju en låt. Jag går mig alki när alki är låg och ditt är mies i hej bästa rastet låtit. Nu att jag har det gått att min gått här missa i många milla ID. Jag kan gulvi. Mille min med det med dåken. Nu att mun gal näip så att jag ställde det här så att mi nagodi ola hit. Ja chai hit man står av vaihku så här man står av billigt där med det lätt. Det här lättus så att turbinet eller nu ola empo. Ja där inne lagin det gal var allog men man hör och lite menig. Då men nango jakka mun. Kiitos. Ollu kiittu tarkoitin. Ja tapahtui täälläkin tosiaan täällä Tsel. Ja minä olen täällä Tsalla vuoteen panelisteille. Minä luopuisin kuotta tämän sotustelmaa, otna sotustelmaa. Läipäin Tsel. Ja, det var en del utfordringar på kolle ska vi jobb mot stortingsvalget och upp mot politiker och att jeg har den erfaringen at det går an å snakke med politikere, nå går an å få folk til å endre mening, og at sånn, vi jobbet veldig målrettet i Porsanger kommune med å få både tverrpolitisk liste og Høyre til å gå og si nei til all vindkraft i kommunen, og det fattet kommunen et vedtak, og da ble det faktisk stans, da kunne ikke vindkraftaktørene komme inn i kommunen. Så det er med at det er faktisk mulig å gjøre noe lokalt, men så er det jo sånn som jeg har hørt gode referater til at Sara Katrine har vært opplyst grønn ungdom, og sånn, kan jeg si at det er en sånn helt håpløs ungdomsorganisasjon, men likevel så har man tatt seg tid til å ha gjort noe arbeid mot dem, og det tenker jeg at det er en sånn måte å jobbe, at man må ta seg tid til å jobbe med de ulike politiske partiene, utfordre dem, og rundt forrige landsmøterunde så var jo noen av oss som jobbet knallhardt mot for eksempel Senterpartiet, at de skulle ta opp og land på et annet standpunkt i forhold til vindkraft, at blant annet Verdalen og Frøya Senterpartiet fremmet forslag på at vi skulle stoppe, at Senterpartiet skulle stoppe med vindkraft, men de vant ikke gjennom da, men kanskje vant de gjennom nå, så liksom sånn, her med å stå på, gjøre jobben. Og så Marit Laila her med om hvordan vi kan nå ut nasjonalt og internasjonalt, og det er en kjempeviktig greie å jeg vet jo at Maja Kirke har vært i utlandet på turné i forhold til Credit Suisse, som også andre aktører har gjort en kjempejobb. Og så er det noen av oss som jobber veldig sterkt mot Brennpunkt og prøver å få opp det her som en sånn stor skandale. At, ja, og til slutt så vil jeg bare si at sånn at Naturvernforbundet har sin forankring i naturmangfoldloven sin paragraf 1, og så at den formålsparagrafen der som noen av oss var med å forhandle frem i 2009, den sier at vi skal ta vare på naturgrunnlaget for samisk kultur, og da så med naturmangfoldloven i hand, så kan vi si at vi stopper med all vindkraftutbygging i samiske områder, så at vi mener at vi har loven på våre side, og at det er helt legalt at Naturvernforbundet jobber og bruker naturmangfoldloven som sitt hovedverktøy, og så får andre folk bruke andre lovverk, og til sammen så tror jeg vi ja, jeg opplever at vi er på å vinne kampen, at det er flertall i Finnmark nå mot vindkraft, og det er et stort flertall i Trøndelag mot vindkraft, så at folkeopinionen har snudd. Så jeg tror at vi klarer med Runar og Kristine sin hjelp, så klarer vi å få rett en stor sak i valgkampen til høsten, og det ser jeg veldig frem til. Takk. Logito Kjell, ja åkte gi monervet den jeg gulet meldet at den huset er sin valgget, da la motvinn Norge og det her Eivind Tarn. Måne galt den nav det, jeg la meg det med min sett valg hovedet, da la jeg også gjøre det, men man har skjedd ut meg gjøre det, Eivind. Ja, det er tre ting nå som er strategien og fremgjørende. Det ene er jo da også stoppe ingen konsesjoner, i hvert fall ikke neste stortingsperiode, og egentlig altså stopp nye konsesjoner for alltid, og så er det stopp eksisterende konsesjoner, de skal ikke bli utbygd.
Og så det nummer 3, da valg 21. Og da har vi da at vi prøver litt å prøve å få dette til å bli et naturvalg, at nå det naturen som skal være litt sånn at klima har vært, altså klima jo kjempeviktig, det to kriser, klimakrisen og naturkrisen, men den klimakrisen den har fått alt for stor plass, og den har jo blitt brukt i forretningsøyemed, og vi vil heller ha naturen og naturbeskyttelse fram. Vi tror også dette må jobbe med politikere, og jobbe med politikere som er vanskelig å nå fram. Sentralt er det veldig vanskelig, men vi må huske at vi har snudd kjempemange kommuner, praktisk talt alle. Det er 134 ordfører som skal runde et ordføreropprop mot vindkraft. I nasjonal ramme, altså høring til nasjonal ramme, det var allerede i 2019, så var vel samtlige kommuner negative da, unntatt en del kommuner foruroligende nok da, i Finnmark, Øst-Finnmark. Som jobber da lurt, altså da så jobber lokalt, og så får de da til å gå inn sentralt. Det er mye lettere, for å ha skikkelig god lobby da, så trenger du, det er mye lettere å snakke med folk så du har litt tillit til, eller har litt sånn kontakter med. Så da er det jo da at du kan gå inn til partiene selv gjennom lokalt, eller gjennom finne sånn vindkraftmotstander rundt omkring, så kan gå inn og bruke kanalene i sitt eget parti. Og så har vi også lyst til at det er vindkraft, bare det å nevne, bare det å tenke på vindkraft skal være en sånn no-go-zone, altså at assosiasjonen skal være sånn at dette det ødelegger samisk kultur, samisk tradisjoner. Det menneske, sånn, Sara, Katrine, Maja, Kristine, altså folk som har redusert livskvaliteten nå på grunn av denne vindkraftutbyggingen. Og giftstoffene sånn, sprer, naturligvis sånn, gjør alt, alle disse assosiasjonene her. Men når du nevner vindkraft, så skal alt dette her velte frem. Da, sånn at en politiker som vil bli valgt og vil ha frivillige til å jobbe for seg selv rundt omkring i distriktene, skal føle på denne her, at dette emnet her, det rører du bare ikke. Sånn er det med å tenke å jobbe. Takk. Logito, Eivind. Det är bara de åtta panelisterna med sig, eller Maja Kirke, Maja Kristine. Så jag kan låta henne, Maja. Ja, att få slutordet på den här soppstallen med, det är ju... Ja, man sitter igjen med mye tanker, og det er jo absolutt en ting som vi ikke lett våre stille fremover for å si sånn, her er så stor en sak som vi må fortsette å ha i søkelyset fremover. Jeg og Runar Myrnes Balto har jo tidligere gått ut med et leserinnlegg og spurt om hva partiene mener til det her, både til stortingsvalg og til sametingsvalg. Så vi skal holde trykket opp. Dette må vi få svar på. Men fra NSR sin side, da, jeg må bare se det igjen, jeg er så glad for å være på lag med noen som er så tydelig i det her spørsmålet, og det skal vi fortsette med. Så, ja, jeg tror du får fortsette, Runar. Det ble mye her, og det var bra innlegg og gode spørsmål, og en viktig debatt. Gato. Ollo, Logito, Maja. Ja, Dalle, jeg er på FN Lofiskvart. Den soppstallen med begge famu ashi birda. Mun haljan gitti på min lordalle ja panelista. Mun jäkä millä nauan chalmustahti mo tähäsi tuovai lähtör ruostu sapma ja sami servurahki, mutta mun idusse sami servurahki. Moittai muudu i selvodakki. Ja mun on Iris, että minä nauan vähä dobbeli välnä ja välti tämän saastalama. Ja hallan vähä, no maini säht parg täällä. Ja mun säht ofts parg. Ja ennen säädä välissä mun säht on, mun säht on koittaa, että minä aikuttaa, mi tuolla jähtän
allianssaita, mä en missä, että tällä vangassa kyllä välillä dampaa ja suot. Ja mun kai jääkää tällä erinomaisessa tehdossa, että me tuolla ei allianssaita näissä. Mutta minä päälis mun kai säätön jälkeen, että minä välit, oktuvuoda min Oftsborg kuin minun. Ja kanske digestar lift jo väilys välit takta oktuvuoda jälkeen muussa ollut. Mä ska teet tämän valgoketju oktuvuoda. Ja tämä on siis mun tietysti kyllä vielä muutin ja naturvänfoden organisaatioon näin. Mutta joo, ofta kun mun luopahan, tämä mun härjän maita ei, joo, meidän kiit puhut Luordalli, Maija, Kristiina, Sarkatriina, Märlaila, Ulf, Eivin ja Kjell. Tämä härjän kiitti Bäskaneljessa gelelämmös tekniker den sopstustallemis ja mun härligan täl muitelit att täl ei dusse det huet sopstustallam sopstustallam millä sagastallam davitsam gelle tahla okta webinara reidu ni bata juäkki juäkki gaska vahku täl oskovlui ja bata vahku det lä man i gatte sai bira saka nota dalla mi bodet substalla mita kosmi digstalla vai kosmi saastalla tä man i gatte sai bira man i dalla nu det halat ja momi sätta sikpara tata att det det fort en ett man i gatte sai nu fall nota täsänen mun halian git puhut minne kultaleggiin maittain ja puhut kehittää välttä uusi tästä saadastallamista. Ja joo, ei jääkö tästä saavutta verran ääkti siitä puhutkaita. Tämän saattakaa tämän maitelliski veilus kehittää YouTubessa mangenista, että tämä on hiipaa vähän jalkaa. Kiitos, että siitä puhutkaita.